Utsiktene for global økonomi er svært gode, etter at koronaviruset i fjor skapte den dypeste resesjonen siden 2. verdenskrig. Resesjonen under finanskrisen i 2009 var langt mildere. I mars i fjor førte koronaviruset til at den økonomiske aktiviteten i Europa og USA stoppet nesten helt opp, i alle fall innen deler av tjenestesektoren. Men da koronasmitta avtok mot sommeren, tok aktiviteten seg raskt opp igjen. Utpå høsten skapte vaksinesuksess, forsterket framtidsoptimisme, trass i at en ny smittebølge kom over oss. I 2021 ligger det an til at den økonomiske veksten blir sterk, men aktiviteten vil likevel bli liggende langt under pre-koronatrenden. Den viktigste vekstfaktoren vil etter vårt skjønn være at pandemien blir nedkjempet i første halvår. Det vil gi kraftig vekst i forbruk og investeringer. Det er mange som har spart opp midler under koronakrisen og vil bruke dem til å dra på reise, gå på restaurant og liknande. Vi rekner med at myndigheter og sentralbanker dessuten vil holde fram med den ekstremt sterke støtta til økonomien. Vi venter stor variasjon mellom ulike land i 2021. Kina ligger an til vekst på 8%, mens USA, eurozonen og Japan får 3-4% vekst. Denne grafen viser utvikling i BNP-nivået for ulike land, rebasert til 2019-nivå. Den viser da at Kina, Norge og USA har klart seg relativt bra gjennom krisen. Eurozonen og Storbritannia derimot har blitt kraftig rammet og kan faktisk ha havnet i en dobbeldipp-resesjon nå i fjerde og første kvartal som følge av nedstenging. Som vi fikk erfare i fjor, er det vanskelig å spå om fremtiden. Som vanlig er det en rekke risikofaktorer som kan ødelegge for de positive utsiktene. Et viktig risikomoment er om koronaviruset muterer slik at vaksinen ikke virker. Et annet er kraftig oppgang i inflasjon. De offentlige støttetiltakene har kostet enorme summer og har gitt store budsjettunderskudd og rekordhøy statsgjeld både i utviklet og fremvoksende økonomier. Det gir økt sårbarhet mot nye sjokk, som for eksempel høyere rente. I fjor ble en stor andel av ny statsgjeld kjøpt opp av sentralbankene. Dette blir kallet for kvantitative lettelser, eller QE, men minner mye om pengetrykking. Sentralbankene i USA, eurozonen og Japan kjøpte i fjor statspapir tilsvarende 50-75% av ny statlig gjeld. Som den neste grafen viser, har dette gitt en kraftig øke i sentralbankbalansene, her målt som andel av BNP. Dette kan innebære at store deler av gjelda er i ferd med å bli monetarisert. Bruk av seddelpresser blir vanligvis vurdert til å øke risikoen for ukontrollert inflasjon. Men at inflasjonen i Japan fremdeles er lav, ja faktisk negativ, tilsier kanskje at denne politikken ikke er så farlig likevel. Inflasjonen kan komme til å stige, mellom annet på grunn av vekstrekyl, oppgang i energiprisene og kanskje på grunn av pengetrykking. Vi tror likevel at inflasjonen vil holde seg relativt moderat. Inflasjonen er i utgangspunktet lav, arbeidsledigheten er høy, og det vil ta lang tid før økonomien når full kapasitet igjen. Vi synes det meste peker i retning av et såkalt gullhår-scenario i 2021, med god økonomisk vekst, passe lav inflasjon og lite behov for renteoppgang. Sentralbankene i USA og eurozonen spår lav inflasjon og ekspansiv pengepolitikk i lang tid fremover. Fed spår arbeidsledigheten kommer under sitt langsiktige nivå først i 2023, uten at inflasjonen på det tidspunktet vil ligge over målet. ECB venter også inflasjon under målet i 2023. Disse prognosene virker fornuftige, og vi blir ikke overrasket om sentralbankene får rett. Selv om sentralbankene vil opprettholde sin ekspansive pengepolitikk i lang tid, vil lange renter kunne stige gradvis i tida som kommer. Etter at den amerikanske tiårsrenta i fjor gikk ned med 1 prosentpoeng til 0,9%, legger vi til grunn at tiårsrenta i år vil stige gradvis opp mot 1,5%. Vi kan ikke utelukke at en eventuell renteoppgang blir større enn dette. I så fall kan det skape problem for kapitalmarkedet. De tilsvarende tyske rentene vil trolig stige litt mindre fra dagens nivå på minus 0,5%. I de fire nordiske landene ligger det an til BNP-vekst på mellom 3 og 3,5% i år. Stimulansepakker og løftet restriksjoner vil også være drivarene her.
Økonomisk sett klarte alle de nordiske landene seg relativt godt gjennom fjoråret, inkludert Sverige, som ble rammet av mye virussmitte. BNP måler rett nok ikke tap av menneskeliv. I Norge kom oljefondet godt med, da det ble pøst på med penger til diverse gode støttetiltak. Norge er et av få land i verden som ikke har fått høyere gjeld på grunn av krisen. Vi har bare fått mindre formue. De fleste samfunnsøkonomene venter at Norges Bank holder styringsrenta uendret på 0% i år. Men det er enkelte da, som tror at renteoppgangen kan komme allerede i år. Norges Bank sin prognose indikerer at første renteheving kommer i første halvår 2022. Lav økonomisk aktivitet og høy usikkerhet tilsier lave rente, mens inflasjon over målet og risiko for finansielle ubalanser tilsier høyere rente. Vi vil ikke utelukke at det kan bli renteheving i løpet av 2021, men vi holder en knapp på 2022. Uansett ligger det an til at Norges Bank vil heve renta lenge før ECB. Dersom vi får økt risikoappetitt i markedet og nedsida for oljeprisen blir redusert, så virker det sannsynlig at den norske krona vil styrke seg. I denne grafen viser den turkise linja at den norske krona har hentet seg godt inn siden det voldsomme fallet i mars, da hun var på rekordlave nivå. I grafen har vi tatt med oljeprisen som har svingt i takt med krona det siste året. Vi legger til grunn at krona framover vil styrke seg litt til. Oppsummert så mener vi at i vårt hovedscenario så er utsiktene gode. Hovedscenarioet er altså et gullhårscenario med god økonomisk vekst, lav til moderat inflasjon og lave rente. Så får vi bare krysse fingrene for at dette blir tilfellet.